Det er helt avgjørende at styret og ledelsene i finansnæringen nå bidrar til å få endringer igjennom i sine organisasjoner. Jeg har veldig tro på lederskap. At folk som har ledende posisjoner har et stort ansvar for å dreie utviklingen i riktig retning. Jeg tror tonen fra toppen, uten den så blir ikke endringen så stor. Og jeg tror ikke den skjer raskt nok, og jeg tror heller ikke den blir integrert nok. Selskapsstyring er jo ekstremt viktig for hvilken retning selskapet går i. Og vi har sett gjennom vår arbeid med mange selskaper at kompetansen om bærekraft er ofte ikke høyt nok opp i selskapet. Nå ser vi at det ligger noen muligheter her på andre siden for å kaste lys og integrere bærekraft inn i forretningsmodellene sine. Treffe kunder med nye produkter, nye tjenester som hjelper dem å leve et mer bærekraftig liv. Skal man utvikle gode produkter som er gode både for banken og institusjonene, men ikke minst også kundene, så er det klart at man må bruke tilstrekkelig tid på det å lære opp organisasjonen. Absolutt et område som vi gjerne hadde sett at flere bedrifter tar på alvor og få inn kompetansen på grunnleggende bærekraft på toppnivå. Man kan ikke vente at de som jobber i finansinstitusjoner, i banker, i meglerhus, skal gjøre endringene hvis ikke toppledelsen er med på dette.